Hallo, hallo, denne Dexio, og velkommen tilbake til Feed the Beast Monster. Yes, denne gang så skal vi i gang med Quarry, og få litt ressurser inn i hus. Jeg har funnet ut noe når det gjelder ME-systemet for å ta en bitteliten oppdatering på det. Du trenger ikke denne her interface-blokken for å ta ting inn. Nå har jeg koblet den rett inn i driven, for eksempel, og hvis jeg hiver noen gitchester nå, så drar han inn på harddisken. Jeg har også prøvd å koble den i denne, så det funker også. Han må bare ha kontakt med nettverket, rett og slett. Så den interface-blokken her, det viser seg at det er noe helt annet, og det skal man komme frem til litt senere. Men denne gang så er det altså Quarry. Jeg har gravt noen fæle hull her, men det må gjøres, for jeg skal legge litt røyrer og sånn. Og så har jeg også fjernet alt vannet her, for jeg tenkte jeg skulle ha Quarryen her. Og jeg liker ikke når det er vann i Quarryen min, rett og slett, så det får jeg fjernet alt vannet. Ok, så skal vi slå vekk en blokk her. Og så har jeg også gravt et hull her, hvor man da skal ha inn litt av kvart. Yes! Vi kan jo først plumpe ned denne Quarryen. En Quarry koster 11 diamanter, og en del jern og gull. Så den er ikke så veldig, veldig dyr, faktisk. Skal vi se, skal vi prøve den der? Ja, da kommer det opp en zone. En zone på cirka hvor stor denne her blir. Det betyr at jeg må ha strømmen gående inn her en eller annen plass. Skal vi se. Hvor er den zonen? Den er der, så da kan jeg gå innover her. Da skal jeg vel møte på den gangen jeg har lagt. Der var den, ja. Ok. Og så skal Mo ha pipes, men det går bra. Ok, så da har vi Quarryen på plass. Du plumper den bare ned, og så får du da en firkant på hvor stort området den vil jobbe på. Men det som er problemet, det er at hvis du ser oppe der nå, så står det Quarry og 15.000 MJ. Denne går på Minecraft Joules og ikke EU. Og den strømmen jeg produserer, hvis vi tar oss en tur inn i huset. Nå kommer vi inn i kjelleren, så er det en liten snarvei. Den strømmen vi produserer her er jo EU. Og så, det vil si at hvis jeg prøver å koble EU-strøm på den Quarryen som står der ute nå, så vil det skje absolutt ingen verdens ting. Så det betyr at vi må få, på en eller annen måte, få lagt oss MG. Altså vi må få strømmen ifra EU og over til MG for å få Quarryen til å gå. Yes, det bør ikke være noe problem. For det jeg har lagt er en Energy Bridge. En EUMV consumer og en MG producer. Jeg skal forklare hvordan det her fungerer. Skal vi se, nå må bare jeg tenke litt hva rekkefølge jeg skal gjøre alt det der. Jeg tror jeg vil sette opp pipesystemet først. Jeg har bygd en gold chest. Det er rett og slett bare en kista med jern rundt, så får du en iron chest, og så gull rundt, så får du en gold chest. Jo mer du legger rundt, du kan også legge diamanter rundt, så det større blir kister, rett og slett. Det er litt lurt å ha en store bufferkista. For å se det sånn. Ok, så innen denne kiste her så skal man ha masse rør. Jeg har gjort klar en masse cobblestone transport pipes som vi skal ha ut. Så de legger vi langs gulvet slik. Oi, nå bor man bein. Og så skal det da til Quarryen. Jeg bare kjører det langs hekken her. Og så drar jeg den ut her, tenker jeg. Sånn, det blir så bra så. Tingen når det kommer til Quarry er det at alle items eller blokker og sånn som plukker opp, det kommer ut av toppen. Så derfor vil du da ha pipes ned på denne måten. Men du må ha en extraction pipe. Du må ha en wooden transport pipe for å få han til å dra ting ut av Quarryen. Så da er det klart. Da skal det gå rett inn i huset. Yes, og så skal vi da konvertere denne strømmen som jeg snakket om. For å få til det, så må vi ta EU-strømmen og lede den et lite stykke her. Jeg skal lede den rundt systemet mitt her. Skal vi se om vi bare tenker et oppsett jeg kan ha på dette her. Jeg tror vi skal kjøre den helt bort der. Og så skal vi da ha en EU-MV-consumer. En EU-MV-consumer, den tar medium voltage EU og suger det inn i seg, rett og slett. Så enkelt er det. Skal vi se, jeg må faktisk et takk opp, ser jeg nå.
Sånn og sånn, ok. Så da setter vi en consumer der. Det betyr at nå den koblet opp til EU-systemet mitt, og du kan se det lyser grønt her. Nå har denne begynt å suge inn EU-energi. Og så skal man en energy bridge, som da tar imot den strømmen som inni her, og lader seg opp litt som en batbox, kanskje. Du kan også se at det står up her nå, og det Industrial Craft 2 medium voltage han får inn, og cirka 64 EU per tick, så det kunne vært mye, mye bedre, men jeg musser litt grann på grunn av den lange kabelen som går bort til reaktoren. Reaktoren utgir altså 80 EU per tick, så jeg sitter igjen med 64. Ok, så når vi har den på plass der da, så skal vi se, skal bare slå et hål her sånn. Så skal vi da ha en MJ producer, og den setter vi rett og slett bare unna sånn. Så vil det si, hvis vi går inn her nå, så kan du se at down, altså under blokket, så har vi et utpunkt som buildcraft, og der det no link. Quarry en del av buildcraft, ikke sant? Så det betyr at den strømmen som kommer ut av denne boksen nå Minecraft Jules. Så dette her en måte å konvertere fra EU til MJ, rett og slett. Og for å lede MJ-strøm, så nytter det ikke å bruke kopperkabler. De vil ikke koble seg på de blokkene der, så det blir feil type kabler. Vi må bruke noe annet, og det stone kinesis pipe. Det trenger ikke nødvendigvis være akkurat de, det andre type kabler og sånn også. Men jeg liker å bruke de her, for de veldig, veldig billige å lage. Oi, sånn, jeg må kanskje skrive det feil også. Kines. Sånn ja. Der forskjellige. Der wooden, der cobblestone, der stone, iron, golden, diamond, quartz, og så videre, og så videre. Jeg litt usikker på om jeg... nå hamrer de på døra her oppe. Eller slo de vekk en fakkel der oppe nå igjen? Jeg må bare oppe sjekke at det noen som sjekker zombier, så se her, ja. Det en som kom seg inn. Wow. Ok, vi setter fakkelen igjen. Yes, jeg litt usikker på om jeg også trenger en wooden pipe. En wooden, altså den der wooden kinesis pipe. Men hvis jeg trenger det, så skal vi bygge det. Ingen problem. Ok, så da det bare til å dra denne pipen her ut. De mer eller mindre som vanlige pipes. Nå skal dere få se noe litt tøft. Skjønner det? Nå var det akkurat liksom som det var før. Jeg vet ikke om dere har sett det i serien tidligere, men det ikke en del av Feed the Beast. Det en plug-in som jeg har installert. Hvis det en creeper som sprenger et område, så vil det bli automatisk reparert etterpå. Yes. Sånn. Der, og så skal vi da ha strømmen bort til denne. Sånn. Den går opp der. Sånn. Sånn og sånn. Yes. Det ser ikke ut som noe strøm. Oi. Det ser ikke ut som noe strøm i det hele tatt, og det nok på grunn av vi trenger en sånn wooden pipe. Da skal jeg lage det ganske kjapt. Kan jeg ta en snarvei her nå? Jeg går inn frontdøra. Slipp meg rota. Jeg skal også faktisk legge meg i senga, så vi slipper alle de monstrene. Det tror jeg kan være lurt. Yes, ok, da trenger jeg litt wood. Skal vi se, jeg trenger bare to sånne, faktisk. Og så trenger jeg... nei, vet du hva? Jeg har faktisk en wooden transport pipe der. Jeg må bare gjøre den om til kinesis, så det heter. Nå må du slutte å mase, sånn ja. Ok, så trenger jeg litt redstone. Redstone, der har vi redstone, sånn. Oi. Jeg trykker alltid E for å gå ut av den, men det fungerer ikke. Ok, så det bare å legge redstone inn sånn, og så en wooden pipe, så får du en wooden kinesis pipe. Akkurat det vi ute etter. Ok, får vi litt mat. Sånn. Så hvis vi nå, skal vi se, jeg kommer vel ikke inn her forresten? Nei, jeg kommer jo ikke inn der, jeg må faktisk gå ned kjelleren. Bum, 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 brum, brum. Skal vi se om jeg må ned her. Det som kommer til å skje nå, vet du, det det at... dette her ikke helt bra. Dette her har gjort på en litt dum måte nå. Vet du hva? Jeg må faktisk ut igjen. Vi skal faktisk bare slå oss gjennom her, så vi får en snarvei. Så skal jeg slå vekk den. For jeg vil gjerne se at denne her bygger seg opp. Så går vi ned.
Så slår vi vekk den, og så setter vi på den. Der skjer det noe. Da kan du se at den sender ut charge og greier, så ting ser ut til å fungere. Håper dette fungerer nå, hvis ikke så har jeg rotet skikkelig. Yes, han har i hvert fall fulgt opp pipes med strøm, for jeg så han jobbe litt inn i den bridgen som har satt opp, eller den konverteren, eller hva enn du vil kalle det. Ok, så det betyr at hvis jeg nå setter den der og gir denne her strøm, så skal han begynne å jobbe. Der begynner han. Nå er det en liten laser inni der, så fjerner blokker som i veien for å bygge dette systemet her. Vi kan se at han suger inn strøm, og jeg kunne kanskje gått litt fortere. Jeg bruker Stone Kinesis Pipe, som leder 16 Minecraft Joules, men jeg kunne kanskje gått for Iron Pipe, så jeg hadde fått litt ekstra strøm inni denne her. Men så langt så ser det bra ut. Han bygger ut et hull her nå. Skal vi se. Jeg synes det litt stilig med den litte robot-tingen der, eller hva det som bare fyker og fjerner blokker inni her nå og gjør det klart, liksom. Der tar han det nivået, ja. Så det vi også skal gjøre senere, vi skal lage noe som heter en filler, som rett og slett en omvendt quarry, for å si det sånn. Det rett og slett en maskin som du hiver blokker inn i, og så vil han, i stedet for å grave vekk blokker, så vil han fylle inn blokker. På den måten så kan vi tette quarryene når vi er ferdige. Det er bare for at det skal se litt renere og finere ut, at det ikke blir så rotet på kartet. Rett og slett. Du kan også lage quarries i større størrelser, og det skal vi heller vise i fremtiden. Du kan velge hvor stor denne her zonen skal være. Se det. Da begynner han å bygge rammeverket til hele quarryen. Sikkert noen som har sett dette her før, men så er det også noen som aldri har sett quarries før. Så gled dere, dette her er veldig, veldig stilig. Det ser ut som han har grei strøm. Han jobber fort. Han kunne jobbe mye fortere, men det er helt, helt ok. Ja, nå har han begynt å gå litt på plussen, så det lover ganske bra. Der er han i gang. Da kommer det en bår som rett og slett slår vekk blokker. Den går att og fram, lag for lag, ned gjennom hele quarryen. Og alle blokkene kan dere se komme ut her nå, og så blir de fraktet inn i den golden chesten som der inne. Så da har vi automatikk i mining. Da kan jeg endelig slutte med den her strip mining, for nå er jeg lei strip mining. Forhåpentligvis så har vi suttet denne quarryen oppå diamanter nå. Det er i hvert fall håpet mitt. Jeg tenkte jeg skulle se om man kanskje kunne finne noen ressurser her nå med en gang. Der har vi noe marble i hvert fall. Jeg ser han stopper litt opp. Det er ikke helt bra, så jeg må få noen bedre pipes. Jeg skal bytte dem ut med iron pipes, sånn at han får litt mer fart på seg. Du kan se at han går nedover. Han klarer ikke å bygge seg opp igjen. Han skal alltid stå på 15 000 for å få best mulig hastighet, for å si det sånn. Holdt jeg på dette nede i her. Litt skummelt med quarryene, for når du skal se ned i dem, så vil du gjerne hoppe oppå her, og da har det skjedd et par ganger at jeg detter ned. For tingen er at shift fungerer ikke. Når du holder en shift, så detter du av. Så bare sånn warning på akkurat det. Der kommer det noe blått noe, og det tar han opp der. Da kan du se at han har allerede tatt ut ores, som da er en form for item, og han tar det med seg inn i systemet. Så dette fungerer jo fjell. Nå vil denne gå ned til bedrock. Og så vil han da stoppe når han er ferdig. Og når han er ferdig, så vil rammeverket forsvinne, litt sånn som livs forsvinner. Treffer han på vann, så gjør det absolutt ingenting. Han borer gjennom vann, og sammen når det gjelder lava, hvis de husker rett. Yes, og da skal vi bare inn og så sjekke at alt legger seg i kister sånn som det skal. Her har jeg latt døra stå åpen, så det kan være lurt å ha svaret klart. Nei, det ser greit ut. Jeg må bare tette det fæle hålet her. Sånn. Ok. Da skal items komme her, ja. Her kommer de. Da skal de altså inn i denne kisten. Og så har jeg da suttet på denne her ME Basic Import Bus, som vi snakket om i forrige episode, som da vil suge det inn i datasystemet, og gjøre det om ifra fysiske objekter til digitale objekter, og lagre det på harddisken, rett og slett. Der er denne gang.
Da kommer det inn, og så blir det sugt rett inn i systemet. Nice. Så da skal det stige... Oi, sant. Trykk det på feil. Så da skal det stige på cobblestone akkurat nå. Det gjør det. Så da har vi et greit system her. Lurer kanskje litt på hvorfor jeg har så stor kista, men det er rett og slett på grunn av dette. Det kan komme veldig mye forskjellig på en gang, og da er det greit å ha en lagringsplass til alt. For den maskinen her klarer ikke å dra det inn fort nok. Ok, så sånn det er blitt gjort tidligere når jeg har spilt Tekket og sånn, så har jo jeg hatt denne pipen her koblet til den kista her. Og så da filtrert ut alt at, ok, jeg vil ha cobblestone der, jeg vil ha iron ned der, for det skal knuse, så skal det inn i induction furnace, og så skal det legges i et kista. Og det, jeg kunne jo gjort det nå, men tingen er at vi skal opp med furnace og macerators og sånn gjennom ME-systemet. Og det tror jeg kommer til å bli mye kulere, så derfor skal alt som kommer i Corian rett og slett inn på harddisk. Og det har vi funnet Rocky Princess, en bia faktisk. Det kan jeg sikkert legge frem til Gandreas. Jeg vet ikke om det er bia han har fra før eller ei. Jeg har litt problemer med at jeg har ganske fulle harddisker her, så jeg må lage noen nye harddisker. Men sånn fungerer altså en quarry. Vi kan stikke en kjapp til tur og bare se på han litt. Den jobber på. Han er kommet et stykke, og nå kommer han ut til å treffe på vann, men det gjør absolutt ingenting. Jeg liker det ikke når det treffer på vann, for du klarer liksom ikke å se hva som er der nede, for å si det sånn. Men, det er nå bare så. Ok, da trykker dere like, folkens, hvis dere vil se mer fra denne serien her. Ikke glem å abonner på kanalen, for det er det som er hele motivasjonen til hvorfor jeg gjør dette her. Så, yes, da ses vi i neste episode av Feed the Beast Monster. Ta-ta. Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.